og trekke inn i salen så de får starte opp igjen. Og så slå på Mac-en og slik vi er klar. Ja, da møtet satt. Først en par praktiske opplysninger. Møterommet Odin, det som er et rom som ligger her ute, der må faktisk talt av redaksjonskomiteen for vedtekter og organisasjonsmessige spørsmål møte rett etter at møtet er ferdig. Så, og det en ting til som vi faktisk talt ikke gjorde riktig, ja vi gjorde det sikkert rett, men vi mangler faktisk talt et vedtak under punkt 6. Så mitt forslag er faktisk at vi får bare rydde bort det som ikke ble vedtatt og sendt videre på punkt 6. Sånn som dirigentene oppfattet det. Nå må du se at det mange som kikker på meg. Nå må du høre godt etter. Det gjaldt i alt forslag 6-7, 6-8 og 6-9, sosiale medier. Det er den innstillingen som var forbundets innstilling, ikke ble vedtatt. Så hvis ingen har noe imot det, så er forbundsstyrets innstilling vedtatt. Det er helt rett. Vi har gått gjennom strima og kikket på alt. Faktisk alt i punktene ble ikke vedtatt. Den ble det nå. Jeg spurte. For at vi skal få en ryddig og grei diskusjon rundt omkring vedtekten. Alle sammen er nok klar over at det foreligger mange forslag som er trukket, mange forslag som er endret på, det er mange forslag som går mye frem og tilbake. Så jeg lurer på om ikke vi kan gjøre det på en sånn følgende måte, sånn at vi er sikre på at vi har en ordentlig og ryddig behandling av vedtekten vår. At vi sender det til redaksjonskomiteen. Det er ingen her som mister anledningen sin til å ta opp spørsmålene når redaksjonskomiteens forslag kommer tilbake, slik at hvis enkelte avdelinger da ikke ønsker, ikke finner seg en, ikke skjønner eller ikke er enige i det Columbia-egget som da blir laget, har anledning til å ta opp sakene sine på nytt. Så dirigentens forslag er at vi sender da alle de underlagene vi har her frem og tilbake. Her forefinnes det. Masse. Vi har laget en komplett liste over alle de forslagene, endringsforslagene, hvordan de trekker dem. Den som ønsker å se hvilke lister vi har, skal gjerne få. Og at det sender til redaksjonskomiteen får bearbeidet, slik at de vet hva vi vedtar. Og ingen mister retten til å eventuelt reise på nytt igjen hvis de ikke kjenner seg igjen, eller ikke finner igjen, ikke skjønner at de ikke er enige. Skal vi si det sånn? Da sendes alt sammen over til... Ja. Så ikke jeg så. Jeg får kikke det inn. Ja. Til forretningsorden, for sånn at det er sagt. Hva snakker vi om? 8? Hva snakker vi om? Er det jeg gikk over til 8? Punkt 8. Og da vil du sende alt sammen i en reis til redaksjonskomiteen. Og han kommer tilbake igjen, og hver enkelt avdeling, hver enkelt, når han kommer tilbake, så har vi i hvert fall muligheten til å se hva vi har sagt for noe. Og hvis for eksempel noen av forslagene som da er fremme av avdelingene, skal ønske å fremme det sitt spesielt på nytt igjen, får fremme av forslaget sitt, og kan påvirke det. Kan det sies tydeligere? Nei. Er vi da enige? Det fikk redaksjonskveldsarbeid og nattarbeid. Og for oss også, liksom, vi skal lage litt, da, litt plass, så skal vi ikke gjøre som brødrene Friese bruker rigelig med smør, men vi skal ha sett av hvert fall nok tid til at vi får behandlet vedtekten ordentlig. Derfor skal vi ta forsikringsordningen til avstemming nå i dag. Og det er da... Det er da rett og slett altså punkt 11. Og så er det enda litt mer som skal skje, at vi må huske på i morgen kommer en Jens. Og vi har fått
en påmelding til å holde et innlegg, eller holde en tale eller et innlegg på det. Så jeg oppfordrer på det sterkeste at hver enkelt tenker på, et cetera, et cetera, vil jeg si noe i morgen. For vi må huske på det at i morgen er det faktisk at første gangen Jens møter et landsmøte etter valget. Jeg synes nå at det ville være forferdelig rart om ikke vi som sitter her har noen politiske eller et eller annet spørsmål til en Jens når han kommer i morgen. Så vær så snill, tenk gjennom det, send inn og meld seg på daglista. Ok? Har det forstått, ja? Ja, greit. Jeg tenkte jeg skulle klubbe og si at alle gjør det, men jeg tror ikke. Da startet vi faktisk da med forsikringssaken, punkt 11, og gir ordet til Jonny. Ja, takk. Landsmøte dirigenter. Jeg støtter oppfordringen fra Svein på det sterkeste til å tenke igjennom og spørsmål til Jens og Gerd Kristiansen, LO-lederen, som kommer til å være her i morgen. Men det var ikke det jeg skulle snakke om nå. Dagsordenspunkt om forsikringer. Hadde jeg egentlig laget en innledning om advokatforsikring, den har jeg droppet, fordi advokaten eller de som sto her fremme tidligere enn meg, gjorde det helt sikkert mye bedre enn det jeg kan klare. Men vi har to forslag til dette punktet, forsikringsordninger. Det ene forslaget, det er denne advokatforsikringen som dere nå har hørt om, som er av de forbundene som har det vurdert som en god medlemsfordel. Det andre er en sak som kom opp relativt kort tid før landsmøtet vårt, og som vi, for å si det, ja, det er jo ingen som lytter, men vi ble tatt litt med buksene ned, og det var ikke noe pent syn, altså. Fra Sparebank 1, og jeg skal redegjøre kort for den saken. I 1995, eller på landsmøte, NFATFs landsmøte i 1994, så vedtok landsmøtet å innføre kollektiv reiseforsikring for medlemmene våre. For yrkesaktive medlemmer var det den gangen. På landsmøtet i 2005 så utvidet vi ordningen om reiseforsikring også til å gjelde pensjonister inntil 75 år. Det har hele tiden vært en forsikring, en premie for alle våre medlemmer. Uavhengig av alder, hårfarge, øyenfarge, størrelse eller alt. En premie. En kollektiv ordning. Det som skjedde rett før landsmøtet, som gjorde at vi ble, ja, det var at Sparebank 1 besluttet å øke premien for medlemmer over 67 år. Øke premien med 150 kroner året for de medlemmene som er over 67 år. Og 150 kroner året, det er gjerne ikke så veldig mye penger for de fleste. Men prinsippet om en premie er da brutt. Og det reagerte vi på. Og vi gikk til Sparebank 1 og spurte, ja, hva er det som gjør dette? Hva er det som skjer når du blir 67 år, som gjør at de skal måtte betale mer i premie? Og svaret vi fikk, det var skadeutviklingen på reiseforsikringen utviklet seg i negativ retning. Spesielt på sykdom og høyere alder. Flere og flere reiser mer. Og det gir et prispress på forsikringene. Derfor innførte de prisdifferensiering på individuelle kunder, og derfor ville de innføre det også på de kollektive kundene. I den forbindelse så inviterte Sparebank 1 de forbundene, de LO-forbundene som har reiseforsikringen til et møte eller flere møter, og drøfte hva de burde gjøre. Og i sin visdom, og merk at vi var imot dette hele tiden, i sin visdom så vedtok de å innføre en pris, en differensiert premie. Vi har markert en klar holdning mot dette, og vi har sagt til Sparebank 1 at dette vil vi gå til vårt landsmøte med. Når vi har en kollektiv, obligatorisk ordning som gir det samme tilbake igjen i ytelse, så skal vi også betale det samme. Vi kan ikke akseptere, sa vi, at når du blir 67 år, så skal du plutselig få en ekstra straffepremie.
Sparebank 1 har vedtatt denne ordningen. Vi mener at det er betenkelig at LO-forbund skal være med og gradere forsikringstakere etter alder. Det er starten på en utvikling, synes vi, en utvikling som bryter med kollektivtanken. Det er starten på en utvikling der medlemmene blir vurdert etter alder, etter kjønn, etter størrelse, ja, hva som helst. Vi er i ferd med å innføre det samme som de har gjort på bilforsikringer, der det er stor forskjell på om du bor i Oslo, eller i Bergen, eller i Tromsø. Det er stor forskjell på om du parkerer i fellesgarasje, eller egen garasje, eller alarm, og så videre. Alle disse tingene er med på å beregne premien. Det har skjedd på bilforsikring, og det kan også skje på de andre forsikringene våre. Vi advarer mot det. Da er det ikke lenger en kollektiv ordning, etter vår mening. Populært så har dette blitt benevnt som sorteringssamfunnet. I en kollektiv ordning, mener vi. Vi aksepterer, ja, det er greit det, at risikoen er noe høyere. Det er greit det at utbetalingen er noe høyere nå enn det var for 10 år siden. Men når vi er i et kollektivt system, så betaler alle inn det samme og tar ut etter behov. Premien burde vært utlignet på alle. Det betyr at vi alle hadde fått litt høyere premie, i stedet for at de over 67 skal bære hele kostnaden. Vi har i dag 2300 medlemmer mellom 67 og 74 år. Vi har hatt kollektiv reiseforsikring i vårt medlemskap siden 1995. Og det er disse 2300 medlemmene som har vært der, som har betalt inn til denne ordningen, som nå får dette midt i trynet, for å si det mildt. Og jeg må innrømme at jeg ser ikke mye frem til etter 1.1.2014, når dette skal gjelde fra. Og vi er mye nødt til å videreføre det, for vi er for sent ute til å gjøre noe annet. Men jeg ser ikke frem til å måtte fortelle våre medlemmer over 67 år, at nå må du betale høyere premie fordi at du er blitt 67 år. Jeg skjønner godt at de kommer til å reagere. Jeg håper jo jeg skal bli 67 år selv, jeg. Og jeg kommer helt sikkert til å reagere hvis jeg må betale høyere premie fordi at jeg har fylt år. Jeg skulle gjerne redegjort mer for de holdningene som er oppe i dette. Vi har hatt mye diskusjoner med Sparebank 1. Vi har hatt mye diskusjoner med LO om denne saken her. Men jeg viser til, og jeg håper at det nye forbundsstyret får til oppgave å utrede denne saken om kollektiv reiseforsikring og legge frem for landsrådet i løpet av 2014. Hvis vi skal gjøre noe med denne forsikringen, så må vi gjøre det før utløpet av september 2014. Hvis vi skal si opp forsikringen, og det har jeg ikke sagt vi skal gjøre, så må vi gjøre det 3 måneder før utløpet av året. Så vi har en frist på oss. Men jeg håper at landsmøtet kan gi forbundsstyret, det nye forbundsstyret, i oppgave å utrede og finne ut hva vi kan gjøre med dette som vi, forbundsstyret, oppfatter som en svært urettferdig og usolidarisk ordning, nemlig aldersdifferensiert premie på våre kollektive obligatoriske forsikringer. Takk for meg. Vi har fått 2 stykker på talerlista. Første taler, Tone Anker, Herøya, avdeling 18. Vær så god. 19, ja, nå begynner jeg å bli sendt på kvelden, gitt. Vær så god. Dirigenter, landsmøte. Jeg håper dere unnskylder at jeg ikke gikk opp og stilte meg i kø, men det var jo Jonny som sto her, så jeg ante jo ikke hvor lenge jeg kom til å stå i eventuell kø. Men grunnen til at jeg tar ordet er den informasjonen vi ble gitt om den nye forslaget til forsikring. Det ble sagt at det var en medlemsfordel, og at det kun var LO-forbund som kunne innføre og ha den forsikringen, den advokatforsikringen. Det var stikk imot det vi har hørt på Herøya,
og jeg gikk ned og spurte etterpå og fikk bekreftet at medlemmer som ikke er LO-medlemmer, eller organiserte som ikke er LO-medlemmer, også har forsikringer. Det er vår største, eller en av våre største konkurrenter på Herøya, det er Alt, som er assosiert medlem i Herøya Arbeiderforening. De er ikke LO-medlemmer, de har ikke rett til LO-favør, men de har den forsikringen, så det argumentet det var ikke korrekt. Jeg håper forbundsstyret og landsrådet har fått korrekt informasjon. Neste var Kim. Kamerater, dirigenter, landsmøte. Jeg ville prøve å få en liten debatt rundt det her med reiseforsikring. Nå kunne jeg sikkert spurt dere hvor mange her er det som har mer enn to reiseforsikringer. Ja, der begynner det å komme noen hender, ja. Jeg tror jeg har tre. Og er den reiseforsikringen for FLT så viktig i dag? Altså, de fleste har det gjennom jobb, så har de det gjennom et kreditkort, og så har de det både her og der. Jeg vet det at jeg har også medlemmer hos meg som har sagt at den reiseforsikringen vi har er den beste. Men altså, nå snakker vi om å utvide forsikringsordningen med en ny forsikring. Og vi må tenke på størrelsen på kontingenten. Det er, jeg vil ikke si at jeg har hatt noen som har klaget, men den ligger i det øvre skiktet, for å si det sånn. Og da må vi vite at vi får noe igjen. Jeg har veldig stor tro på denne advokatforsikringen, og jeg synes det kan være veldig fornuftig å innføre den. Men skal vi tenke litt over om er behovet der fortsatt for å beholde den reiseforsikringen. Takk. Da er neste Kim. Ja, landsmøte, styre. Jeg er litt sånn, jeg er veldig for den advokatgreia, personlig. Men jeg synes også at det bør være mulig å reservere seg etter 1. april for eventuelt nye medlemmer, for nå driver vi å kjempe for at det steget til å bli et medlem ikke skal bli for høyt. Og hvis vi legger på til over 700 kroner, så tror jeg det blir vanskelig å rekruttere medlemmer. Og så synes jeg var moro at kalkulatoren til Jonny fungerte i det der andre forsikringsgreiene her. Takk. Hei, Jonny. Ja, takk. Landsmøte, dirigenter. Jo, Tone, du har helt rett. Hvor er du hen? Ja, men der sitter du, men du har helt rett likevel. Dette var faktisk hverken forbundsstyret, inklusiv meg, eller, tror jeg, Help Forsikring klar over. De var ikke klar over alt det som har foregått med ALT og industrienergi og alt det, de tvistene som har vært. Vi var faktisk ikke klar over at ALT var omfattet denne reiseforsikringen, for da hadde vi aldri skrevet det i innstillingen, at den var eksklusiv. ALT-medlemmene fikk denne forsikringen samtidig som industri og energi, før Help Forsikring vedtok at dette skulle være en eksklusiv medlemsfordel for LO-medlemmer. Så det betyr at det helt, de har den forsikringen. Desto større grunn til at også vi skal ha den, men jeg er jo helt uenig i at ALT har det, for all del, så lenge de ikke er LO-medlemmer. Den diskusjonen tror ikke vi skal ta opp igjen her, for da blir det stående her en liten stund. Altså. Men du har helt rett, og det er en viktig opplysning, Tone, at til tross for at dette er nå blitt en eksklusiv medlemsfordel for LO-medlemmer, så finnes det en liten organisasjon utenfor LO som har den fordelen. Så det er det helt korrekt å si. Jeg vet ikke, husker ikke om de sa noe om premie, disse, men det ligger vel i dag på 53 kroner. Det vil bli mulighet til å reservere seg.
Men vi må også ha en tidsfrist på den reservasjonsretten. Hvor lang den tidsfristen skal være, det har vi jo foreslått og innstilt i denne saken. Når det gjelder reiseforsikring igjen, der er nok ulikt syn på om vi trenger reiseforsikring eller ikke. Det jeg ikke sa i sted, som ikke gjelder Sparebank 1, men som jeg har oppdaget når jeg har undersøkt mer om reiseforsikringer og dette med differensiering og gjøre forskjell på folk. I dag finnes det forsikringsselskaper som ikke forsikrer folk som har passert 80 år. 80 er det nye 60 altså. Eller 70 kanskje. 80 år, du har gått av med pensjon, du har god råd, og du kan begynne å reise, men du kan ikke reise fordi du får ikke reiseforsikring. Da må du ta hele risikoen selv. Det finnes reiseforsikringer, forsikringsselskap i dag som ikke forsikrer folk over 80 år. Det var en sak i Bergens Tidende for et par måneder siden som om akkurat den saken. Så denne Sparebank 1 sin reiseforsikring, den er nok, premien er nok konkurrent, er nok bra i forhold til konkurrenter. Premie og ytelse klarer ikke jeg å svare noe på. Det er det jeg håper at forbundsstyret skal få i oppgave å utrede, slik at vi får svar på i løpet av året om vi dette er en gylden medlemsfordel eller ikke. For hvis ikke det er det, da mener jeg at da bør vi vurdere å gjøre noe helt annet. Det var bare det jeg ville si. Takk. Det er Olav Vik. Landsmøte, dirigente. Jeg er tillitsvalgt på GK i Nerospes på Kongsberg, og Jørgen nå skulle si at han ikke har medlemmer som synes at kontingenten er for høy. Hos meg er det noen som sier det. Jeg har medlemmer som sier at den er helt i øverste skikte, og jeg har kollegaer på jobben som er medlemmer av Tekna og NITO, som har en eneste grunn å ikke melde sin FLT, er på grunn av kontingenten er feil. Og det hjelper ikke hva jeg argumenterer for. Masse argumenter. That's it. Sånn er fakta. Så jeg håper at forbundsstyret da tar en vurdering på reiseforsikring. Jeg har reiseforsikring, jeg har topp reiseforsikring, og jeg er jo forsikret i både hu og reva. Og kommer i hele stand hjem, men jeg tror vi må vurdere, og jeg tror at det hjelper forsikringen, tror jeg, er riktig. Jeg har noen som har det privat, og det er sikkert riktig, men hvis vi holder på sånn, så blir kontingenten så høy at det hjelper ikke å reservere seg. Så det er Bjørn Ragnar Mo fra Sandefjord, avdeling 43. Ja, jeg har også noen betenkeligheter i forhold til å øke kontingenten. Vi har utmeldinger vi på grunn av kontingent. Alt for høy kontingent er argumenter. Og da sliter vi med det samme. Det er ikke noen andre argumenter som er gode nok. Man får ikke igjen for den 7000 kronene i året, eller hva det er for noe i dag. Takk. Og da har vi faktisk at ikke noen flere på tallista. Da går vi over til votering over forslagene. Vi starter med dagsordens punkt 11, og jeg vil lese da forbundsstyrets innstilling. Hva sa de? Det kom jeg nå, ikke noen kikker på den i sted. Der, da er det Helge som har ordet. Mens Helge nå står og prater, så foreslår dirigentbordet at vi setter strekk.
Yes. Kjære landsmøte, kjære dirigenter og sekretærer. Jeg må si jeg stiller meg svært tvilende til at vi skal øke kontingenten mer. Og vi har allerede i dag forsikringsordning i forhold til LO-favør. Jeg har selv brukt det, og det har fungert meget bra. Og jeg mener heller at forbundet da bør undersøke om vi kan gå videre der. Jeg tror skal vi kunne rekruttere og fornye her og være levende i hele Norge, så kan vi ikke gå med å øke kontingenten. Takk. Ja, nå er strekk satt. Da går vi til avstemning av det som foreligger under forsikringene. Der foreligger det et forslag, og det er faktisk da forbundsstyrets innstilling, som da landsrådet anbefaler. Forbundsstyrets innstilling, FLT, innfører advokatforsikring som kollektiv ordning gjeldende fra 1.4.2014. Unntatt fra ordninger er elev- og studentmedlemskap og fritatte medlemmer over 75 år som ikke betaler forsikringspremie. Medlemmer som ønsker å reservere seg mot forsikringen må gjøre dette innen 1.3.2014. Forsikringspremie for tiden 53 kroner per måned dekkes av medlemmer jamfør vedtektens paragraf 21.1a. Forbundet dekker egenandel for tiden kroner 3000. Den som er enig i forbundsstyrets innstilling forholder seg i ro. Den som er uenig viser stemmetegn. Her stemmes. Vedtatt med overleidende flertall. Vi går over til dagsordens punkt 11. Vi går over til dagsordens punkt 11.2. Der foreligger det to forslag. Det er forbundsstyret sitt forslag om å få tillit til å jobbe videre med saken. Dere har hørt hvordan Jonny redegjort for den, så jeg trenger kanskje ikke å lese forslaget. Men det har kommet et annet forslag opp på bordet fra Terje Norsjø, Herøya, som går på følgende. Trenger vi denne? De fleste har mer enn en reiseforsikring. Si den opp. Så som jeg tolker det, så ber han faktisk talt av landsstyret om å si opp forsikringen. Det som jeg foreslår, at den som er enig i at det som forbundsstyret har lagt frem orientering og det som ligger i papirene her, det sier ja til. Og den som er uenig med den, forholder seg ro. Skjønte du den? Nei. Ta det en gang til. Ja, det var bare som jeg sa, en liten test, og jeg kikket på dere, så ja, nå hender på meg noe, nå lurer den meg ut på glattisen. Ja, den som er enig i forbundsstyrets forslag forholder seg ro, den som er uenig, den som da er enig i det siste forslaget som jeg leste om at vi skal si opp det, hvis det er stemmetegn, her stemmes. Forbundsstyrets innstilling, faktisk alt, vedtatt med stormende flertall. Ja, hørte ikke jubel? Da vil jeg be protokollkomiteens medlemmer med å komme opp hit etterpå, så at vi får ta en gjennomgang av dagens møte. Og jeg vil ønske alle deltakerne, eller delegatene, hjem til hotellet og være litt forsiktige i kvelden, sånn at det liksom ikke blir alt for mye. Soving, mente jeg. Møtet er hevet. Ja, en ting til. Alle sammen må være på plass til klokka 9 i morgen. Ja. Ja, det blir lost.